Jeg ble kjent med Alf Prøysen rent tilfeldig under krigen en gang. Og der var han helt ukjent. Han hadde skrevet noen små ting. Men det var lenge før han ble berømt. Og han holdt da på å skrive noen barnesanger. Han brukte riksmål da. Det var før han begynte å bruke dialekten sin fullt ut. Og det ble da til at jeg skrev musikk til dette. De ble godtatt på et forlag like etter krigen en gang. Og vi var veldig i tvil om hvilke av de vi skulle ta med i boken da. Blant annet var vi svært i tvil om en som han hadde kalt Lillebrors Vise. Vi syntes den var dårligst av alle sammen. Men til syvende og sist så ble den da med. Og det viste seg selvfølgelig at den var den som slo best an av samtlige. Selv om vi syntes det var mange andre som var bedre enn det. For eksempel den... Blåbærturen, tror jeg den heter. Akkurat. Men det var Lillebrors Vise som ble publikums yndling, uansett. Ja, så desidert.